Idag ska vi spela Minecraft part 2. Och vi har med oss en till vän. Han heter Austin. Hej Austin. Icke slå mig, jag har 2 liv igen. Och Odin här, men alla har bytt skin. Nå, no. Bortsett från mig. Förra gång, då vi slutade videon, vi det sprang creeper här, så okej. Okay. Så förra gången vi skulle laga ett hus, ikke sant? Ja, men vi var gå till dra till Himalaya. Nej, vi lagde hus här. Och det var bra att creeperen sprängde där. Nej, vi måste laga ett sånt helt ordentligt hus nu. Nej, vi bara laga vanligt hus akkurat nu. Efterpå tar vi en dålig. Nej, först har vi en dålig och så tar vi en. Ja, okay. Skjønner, det er sånn man begynner alltid i Minecraft. Åh, her er det en ku, jeg kan drepe ham. Jeg kan drepe ku. Ja, jeg har 2 liv igjen, jo. Åh, oh, shit, broren. Ok, jeg kan kutte ned wood. Yeah. Nei, men ikke wood, vi trenger ikke mer wood. Vi trenger bare, egentlig. Vi trenger mer skitten wood. Skitten wood, altså. Har noen, kan, åh, oh, jeg har 3 crafting tables. Jeg vet ikke hvordan det kom. Jeg har 9 stykker. Ok. Jeg lager en stick med det iron jeg hadde, eller har. I den forrige videoen, skjermen ble litt kort, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå, men... Skriv noe chat, så vi kan forbedre oss på. Det blir bra det. Åh, jeg trenger dirt, ass. Det var litt rart å si. Jeg trenger dirt. Jeg trenger dirt. Det er riktig ikke. Jeg kan ikke hette flørt. Ja, dere har en dør, vent. Skal vi inn til vannet? Sikkert er best. Nei, vent litt. Men Austin, vet du hva? Vannet fører at det er helvete. Nei, vi bare lager helt vanlig wooden house. Nei, vi lager stone. Oh, it's a stone? Ok. Det er mange som gjør det. Bare til å se på det. Vi må ha et lite, fint hus, ikke vanlig, firkant hus. Jeg trenger litt stein og sånn her. Ja, vi skal gå og mine etterpå. Og til her får du 39 stykker bare. Og still! Åh, skitten. Åh, det er bedre. Bedre ting. Gape. Men, vi må lage... Skal vi ha wood her? Ja. Vi har wood her. Og så... Vi tar wooden door. Akkurat nå så er jeg brodig, men jeg kan si han er blå og jeg er. Vent litt, jeg tenker, jeg har kjøret. Skal jeg bare, hvor er det, kan vi være vinduer? Vinduer, det skal ikke være på baksiden i hvert fall, fordi da kommer vi til å helt koko. Ok, nå bare lager jeg høyvegger. Jeg mener... Skal veggen være 3? Ja, så 3. Nei, hva gjør dere? Ingen skal lage noe enn her. Jeg lager huset. Dere må mine eller noe sånt. Fuck deg. Jeg vet. Høy, jeg bare mine dritt. Eller, jeg kan bygge en gård. Har dere wooden planks? Jeg trenger vanlig wood, ikke birch. Ikke sånn, hvilken type? Oak wood? Hva så skjedde med Torvald da? Ja, disse her type. Vent litt. Nei, ikke, jeg trenger ikke de mer. Odin, når du kutter trær, ikke sant? Så kutt helt, ikke kutt lite. Jeg har ikke gjort det, ikke jeg så godt. Nei, men jeg bare sier til deg, liksom. Jeg kutter hele treet. Greit. Jeg tror vi har vinduer overalt, egentlig. Bare kantene skal være litt høye. Åh, det er en skelekten her. Kan noen drepe den? Jeg har 2 liv. Ok, greit. Hvor er den? Vi trenger coal. Jeg har bare 18 stykker, 18 er lite. Hva da? 18 coal. Ja, men vi startet jo nettopp. Er det en creeper? Åh, nei. Jeg trodde det var en creeper der borte. Hvor er jeg hjelper deg? Hvor er det en creeper? Nei, jeg trodde det var en creeper. Det var bare en sapling. Jeg lager en pen sånn. Jeg har laget bare et stygt hus akkurat nå, ok? Lager du en pen is?
Nei. Å nei, å nei. Sånn. Hva er det jeg driver med? Hvorfor tar dere dirt? Ja, det er fint. Wow, jeg tar ikke dirt. Nei, dere graver eller noe sånt. Nei, det er Åsen. Vi må lage liksom utenfor huset litt fint. Åsen, hva gjør du? Jeg lager dritt, bare la meg alene. Bare si meg hva du lager. Jeg bare lager en ting. Hva sier du? Vi må ha det inne i huset. Ja, greit. Nei. Hva er det du gjør? Hva da? Greia. Vent litt, jeg kommer til å dø! Hvor? Bare hold kjeft og bare dø, hvis du dør. Sester du det? Greit, jeg gjør det. Hør, jeg trenger mer skitten dritt. Før jeg slår deg igjen. Odin, jeg banker deg for ingen grunn. Hei, kan dere være litt seriøse, virkelig? Nei! Alle er slemme. Alle er slemme. Den der er min. Hva er din? Jeg må lage... Ok. Kan dere hente litt sand? Åsten, ikke, bare tull. Vær sånn, ikke tull. Hva er det du gjør, lager? Jeg... Her, ok, følg med. Jeg lager sånn mineshaft, eller noe av det ting som heter. Sånn, hvor vi kommer inn her, så miner vi. Men kan, Odin, kan du gå og hente Oakwood? Vær snill. Odin? Han døde. Hva skjedde? Han døde. Det er sikkert noen ting skjedde. Odin levde. Men, ok. Og sen skal du gå og mine. Bare grav. Skal du gå og mine? Ja, jeg miner. Greit. Ok, jeg skal kutte videoen her, og vi ses om et øyeblikk, tror jeg. Og vi er tilbake, fordi jeg vet hva som skjedde med Odin, men vi tror jeg ikke egentlig. Vi bare sier til han at det skjedde noe, et eller annet. Men Austin er her fortsatt. Hei! Hei! Han skal bare lage en manehule. Å, shit, jeg kastet... Nei, Austin, jeg trenger cobblestone. Er det sen? Jeg trenger cobblestone. Å, trenger du cobblestone? Jep. Ja, ganske mange. Akkurat nå vil vi bare lage et lite hus for å... Bare egentlig leve. Hei. Hei, Odin. Jeg er tilbake, hva skjedde? Jeg vet ikke, plutselig er det noe internett, det skjedde noe med internett og bare røyk. Ok, nei, vi stoppet videoen litt, men vi fortsetter med videoen nå. Vent da, jeg må komme inn først. Ja, men vi har startet videoen, vi holder på med videoen. Åja, sorry for at internettet skjedde det. Greit, jeg tror vi spiller for difficulty 3. Ja, den skal alltid være part. Men jeg ser ikke noen zombier eller noe sånt. Er det natt? Det er natt. Er det ikke zombier? Spiller du på hard da? Ja, spiller på hard. Hvordan spiller du på hard? Nei, det er ikke sånn. Det er serveren som bestemmer hva som skal spille på hard. Hva sier du? Du ringte meg opp igjen, sier jeg. Ja, jeg ringte meg opp igjen. Det er da vi stoppet videoen. Ok. Researchet datan og alt det bare skjedde plutselig. Ok, men kan du gå og finne Oakwood, eller jeg gjør det? Vent litt. Jeg fant Oakwood. Jeg vet det. Fordi jeg må lage taket av Oakwood. Jeg skal lage trapper. Liksom på en måte. Trapper på taket. Det skal være lite hus, men fint. Det skal ikke være stygt, sånn som firkantboks. Ja. Som vi kaller simple house i Minecraft. Det er det huset ditt er da, Skip. Hva da? Du elsker sånne hus, du. Gjør du ikke? Hva slags?
firkantet hus. Nei, jeg hater dem. Jeg også, jeg gjør ikke det. Men alle hater sånne hus. Men det er bare liksom simple house. Den skal ikke være stygg, den skal ikke være fin heller. Den skal være begge deler. Ok, kan jeg tepe til noen? Jeg har ikke kommet til noen nå. Å ja, du løft. Shit, gå vekk. Jeg tror du bør ha fens, på en måte. Men da? Hvis du skjønner, Austin. Å ja, du er bare på Skype, men du er ikke på Minecraft. Nei. Sorry for problemet, men... Å, du joinet. Oppi meg. Ja, jeg vet. Å, du joinet. Oppå meg. Hæ? Du joinet oppå meg. Bare sett spawn point her. I huset. Hvordan joinet du? Hvor står du stille? Å, jeg hater regnet når det jeg er... Jeg tror du kommer til å lagge med regn. Skal vi slå av regnet? Ja. Ja, da er jeg irriterer. Nei, jeg har gjort det. Bra. Er jeg på Hamachi? Ja. Jeg er sånn skim i dataen min. Den klikker. Det er skim på Odin. Bare husk at det er Odin sin YouTube-bruker. Og ikke min. Den er fucka. Du har joinet igjen. Nå detter jeg ned i verden. Ja, det skjer alltid. Men jeg mister ingen liv. Ja. Jeg kommer til å dette evig. Austin, kan du hjelpe meg å bygge huset? Jeg ser Odin egentlig. Jeg vet det, Odin er her, ja. Hæ? Hvor? Så jeg banker deg. Skal jeg drepe deg? Ja. Ja, vi dreper han. Jeg banker han. Shit! Vi har iron alt. Jeg har iron shovel, jeg har iron pickaxe. Vil du ha pickaxe, egentlig? Ja, yes, takk. Eller jeg kan få noen ting bedre. Ja, jeg glemte å gi deg ting, sorry. Du får 6 iron av meg, vær så god. Her. Hæ, det er mine iron. Ja, jeg vet. Vi skal dele på ting. Det er ikke alle bare får sin egen dritt. Det er ikke noe vits å spille sammen. Ja, hvis vi skal ikke være snill. Hva er det du har i iron? Jeg har alt i iron. Har du rustning? Nei, det har jeg ikke. Det er ikke noe vits å lage heller. Ikke nå, ja. Nei. Nei, det er feil vei. Det er så vanskelig å bygge hus i survival, synes jeg. Det skal være der. Har du bygget hus i survival før? Jeg? Ja. Ja. Nei, liksom sånn veldig komplisert hus. Nei. Det er så vanskelig. Åh, de setter seg ikke på en gang. Er det det dere gjør nå? Jeg bygger hus, og den miner eller sånt. Nei, jeg bare bygger en sånn, hva heter det, sånn mineshaft-greie. Åja, men mineshaft, det er sånn... Shit. Ja, men noen sånne ting, så jeg vet ikke. Åja, du... Åh, ja, det er det jeg mente med... Det var fint. Takk. Opp på taket, vi må ha noe da. Si at jeg kan joine nå. Å, shit, jeg er dritt. Du joinet, og så døde du. Hæ? Så dårlig. Hvor er dere? Er du klar til å joine? Ja. T. B. Jeg skvatt når jeg hørte en ku. Ku? Er det Austin, eller? Det var meg! Det var... Jeg kan ikke bruke kommandoord. Kommandoord? Kan du teleportere meg til deg? Vent litt, ope blikk. Ja, ok, nå kan du tepe. Klarer du nå? Jeg skal type lage... Ikke til meg, ikke gjør det til meg, fordi jeg bygger. Jeg type lage en sånn... farm. Odin, kan du egentlig finne dyr, og så bringe dem til huset vårt? Det kan jeg. Austin, greit, du kan gjøre det, ja. Vent, jeg skal lage en farm. Odin, gå og kutt trær. Hvorfor? Vet da. Oakwood, mener jeg. Jeg har ikke oak. Hæ? Er det her på hard? Odin, her. Ja, vi spiller på hard. Da kommer jeg dø. Hvorfor? Nei, fordi
jeg er sulten. Jeg kommer til å dø. Her. Jeg har bare én egentlig, men... vil du ha mer? Jeg har bare et spider-eye. Hvis du synes det er godt, så vær så god, her. Nei, jeg vil ikke. Æsj. Jeg kan bare drepe en dritt. Åja. Forrige gang, det er bare Odin jeg som spilte. Da var han hjemme hos meg. Akkurat nå spiller på server. På Skype. Jeg tror du kan se det, fordi jeg har sånn boks der oppe. Vent, jeg trenger det. Åh, nei. Jeg hater å bygge på Mac. Det er så vanskelig, du må trykke med to dingser. Oi, hva da? Akkurat når man shift og klikker, så må man. Hvor er sauen? Der. Hvilken sau? Jeg dreper sauer. Nei, ikke drep sauer! Nei! Det er slem! Odin, du skal ikke drepe noen dyr, det er det jeg sa til deg. Ja, men jeg bare drept noen sauer. En tulling. Ok, greit, jeg er en driss og ligner på sekk. Ja. Ja, men hvordan kan jeg bringe grisene hit, da? Du må bringe dem med wheat. Tre bare gris, de er... Nei, de er ikke noe vits. Jo, men de er dumme. Jeg hater griser. Skal jeg drepe alle grisene? Egentlig, ja, du kan drepe alle grisene. Ja, gris er jo griser. Ja. Det var skitten. Kuer og sauer er kule. Jeg liker sauer. Ja! Ser du, sauer er mye søtere, men griser bare biter deg og... De biter deg i rumpa. Ja, de er helt skitten. Liksom, de er alltid skitten, de lukter som skitten. Livet dem er skitten, og de biter som skitten. Austin, du hadde sånn farm-greie, eller sånn... Ja. Ja, bare... Fiks den igjen, fordi jeg... Jeg har drept hvert alle grisene. Ja, bra! Flink ut! Ja, jeg er flink ut, da. Hva gjør... Ok, det gjør jeg ikke. Jeg liker hester. Hester er snille, ja. De er kule. Hvis du skal drepe dem... Det er bare et fiske som lukter som dritt. Det er den eneste. Hvis man kan drepe hester, så bare stå... Hei, kan noen av dere lage fiske, sånn? Ja, jeg har ikke string. Jeg ga Odin string en gang, forrige gang. Ja, men jeg brukte det. Til bow? Ja. Ok. Nei. Jeg slår så mye gress, det kommer ikke noe seeds. Ja, skal du ha seeds? Har du mye seeds? Jeg har fem. Det var weed, jeg bedre en seed. Hva feiler det deg? Jeg planta dem, men Austin, det er en som trenger fortsatt. Ja, jeg har seeds. Jeg har nok seeds. Her, ta dem nå. Du kan være farmer hvis du vil. Ja, jeg er farmer, mamma. Det er så mye griser, altså. Bare ta med det hjem så vi kan spise det. Da må jeg gå rundt og pukke opp alle, da. Takk, da. Å nei. Ja, så mye crafting table. Kan noen hente Oakwood, vær snill? Jeg trenger Oakwood. Jeg må bare drepe. Ok, jeg kan hente. Ja, det er bra. Hente Oakwood. Shit, det er mange. Jeg hater disse her andre drittwood. Ja, jeg liker dem når de er til planks, men ikke vanlig. Men skal jeg kutte opp til planks, Oakwood, eller skal jeg bare la... Bare gi meg den vanlig. Her, 11 Oakwood, eller trenger du mer? Jeg trenger litt mer, kanskje. Jeg tror jeg har nok til en god stund nå. Jeg har 41. 40? Åh! Oi. Hva da? 41 grisdingser. Det er nok, ass. Hvordan fikk du så mye? Hva dreper de? Det er veldig mange griser her. Ok, greit. Det er bra!
Det er rene grisefarm. Jeg må trykke deg, det er sånn. Sverdet ditt! Skitten sverd. Det er så skitten. Jeg sier? Ja. Nei, det fortsetter, ok. Jeg skal prøve å få 64. Gi meg sverdet mitt. Gris. Minecraft legger. Gi meg sverdet mitt. Åja, ok, jeg skal gi deg sverdet. Vil du ha iron sverd? Nei, bare vanlig stone sword. Jeg ga deg iron. Putt meg i meg en bra ting. Åh, din tulling. Ja, jeg liker en tulling. Åh, vi skal ha en sånn sverd farmhouse. Ok. Åh, jeg kan spise spider eyes, jeg visste ikke det. Visste du ikke? Nei. Hva trodde du de var for? Crap. Potions. Ja, de er det også, men... Jeg visste ikke at jeg kunne spise det. Åh, shit. Det var godt, jeg bare venter. Var det godt? Så slemt? Ja, du spiser edderkopper. Og synes det er godt, da. Det var godt. Kan jeg få en til? Mer? Jeg har ikke. Du må drepe spiders. Shit. Jeg har hatt spiders som kjeler. Jeg har hatt noen kuer, da. Hva? Nei, ikke drep dem. Ikke drep dem. De skal du hente, ass. Jeg vet det. Men Odin, du kan vente. Du kan vente med disse der kuene. Bare vent til farm. Vi gjør det neste episode, kanskje. Jeg vet ikke hvor jeg er i gang. Sorry for den episoden har blitt litt kaos. Oi. Kan noen komme hit? Jeg kommer. Bare kom til meg. Jeg hopper. Jeg kommer, Hasib. Jeg kommer til å redde moren din. Men det er moren min. Åh, hvor blød det? Han er ned der. Jeg kommer. Ser du den stairs-dingsen der? Ja. Ta den og legg den her. Hvorfor? Bare gjør det, fordi... Her. Okay. Blir det fint hus da, Sib? Det er starter house. Det er bare med mange stairs, egentlig. Ja, fortsatt er fint hus. Ja. It's pretty house. It's pretty house. Pretty boy. Pretty boy. Pretty boy. Oh nei. Jeg gir deg alle plankene. Hvilke planker? Hvordan la disse der tingene være? Hei, kan noen av dere gi meg Odin? Nei, Åsten her, kom hit. Hva? Ta disse og lag stairs av dem. Åh, shit. Hvor mange stairs trenger du? Jeg bare trenger... 2, 4, 6, 8, 10, 12... 14... Bare gi meg 16 eller noe sånt. 14 eller 16 eller hva som helst. Nei, lag enda mer faktisk. Lag enda mer. Bare lag alt til det. Fordi jeg trenger å gjøre noe annet også. Inni huset med det. Ok, 20. Ikke 20, lenger. Lag mer. Lag til alt. Lag alt. Men du gitt ikke meg nok planker. Greit. Her, bare gi meg. Jeg bare gi deg imens-tiden. Ja. Imens, gå og hent Oakwood og bare... Hva er det? Hva var det faen? Jo, har du fiktet på den første videoen? Da introen kommer. Nei, introen skal komme i den her. Jeg fant en eple. Introen kommer i den her. Jeg skal redigere den her. Introen kommer i den her. Den forrige. Vi har fått en ny intro. Jeg tror dere så på den på starten av videoen. Kanskje. Hva da? Nei, jeg snakker de som ser på din tulling. Si det da. Jeg vet ikke. Ja, jeg mangler mat, altså, veldig mye. Blomster. Ja, vi kan ta det i hagen vår. Ja. Åh, jeg fant mange pretty blomster. So pretty! Pretty blomster. PewDiePie! Åh, nei. Kan noen hente Oakwood? Vær sånn, jeg trenger fort. Jeg må kutte ned. Jeg er langt ned i gruven også. Så jeg... Bare la Odin. Hei, men
Hva skal den farme, hvilken type ord skal den farme bli lagt ut? Bare vent litt da, jeg må, oi. Jeg bare tok på stedet litt oppi der. Everybody call me the wood chopper. Å, oh, rosebush, jeg trenger bare en til, det er så fint. Ja, de er pretty. Ja, de er kule. Jeg kommer, jeg har ganske mange blomster. Jeg kan plante blomstene. Hasib, kan du få iron? Hasib, jeg har plantet blomstene. Austin, kan du få iron av deg? Ja, ok. Hvor mye? Jeg trenger... Å, gi meg den der bushen, Dingsen. Ja, men jeg kan... Skal jeg lage bøtte? Ja, sånn, ja. Skal jeg lage bøtte? Bøtte? Vent, passe det. Nei, jeg lager en klipper, ja. Nei, vent litt. Det var alt for mange. Åsten, det var alt for mange. Vi bare tar sånn. Ferdig. Altså, vi bare lager en sånn der klipper. Her. Nei, det er ikke noe vits. Du bruker opp iron, ikke, det er ikke noe vits. Bøtte, da. Hva? Bøtte. Bøtte. Det er ikke noe vits, hva skal vi med det? Det er hva vi skal med det, jeg vet ikke. Hva har det for fremtiden, så det blir ikke inn i te? Jeg kutter alle disse trærne som er nærme her. Ok. Jeg lager en chest, eller kanskje to, eller jeg vet ikke. Fire? Jeg vet ikke, jeg bare lager noen chester. Og en her. Eller to der. Jeg legger resten av porkchoppene og så. Og jeg glemte å ta glass. Nei. Skal vi lage sånn der chest room? Hei dere, nei, vi ble ikke ferdig med taket. Det er oak wood jeg trenger. Gi meg alt. Eller... Vent, jeg kan lage det til openings. Nei, bare gi meg. Det er 64, Asib. Ja, bare gi meg alt. Asib, jeg har 64. Her får du 64 stykker. Jeg drikker. Åh, jeg trenger ikke så mye, altså. Jeg dukker bare en. Jeg har nok stairs nå. Nei, jeg er ferdig med taket. Jeg trenger herfra. Oink. Har noen fence? Jeg trenger fens. Åh, det var han siden. Hvor ringer jeg hjelper deg og Magne? Jeg er her. Ok, da må jeg på denne siden her. Vent, jeg må bare... Jeg er inne til en side, liksom. Tror du vi skal slutte videoen nå? Fordi det har blitt alt for lang, egentlig. Hvor lang er den da? Jeg vet ikke. Den er kanskje over 30 minutter. Eller, jeg vet ikke. Jeg har ikke telt meg. Hvor lenge har dere to skapet? 50 minutter. Det er ikke lenge. Vi skal ikke spille i en time, din trulling. Vi skal ta ultra lange... Ja, for vi tar 30 minutter cirka neste episode, for jeg glemte å telle tiden den gangen nå. Ok, ha det folkens. Vent litt da, vi bare... Også, du skal bare røre seg ferdig først. Ferdig med... Mining. Oh yes! Cool, jeg fant cool. Nå vet jeg hva jeg skal lage. Jeg må tenke til, jeg skal bare lage hakke. Hei, har dere wool? Wool? Ull. Ja, ull. Nei, ok, greit. Vi avslutter videoen her. Ok, takk alle sammen for å se på videoen. Kan dere være snill og følge oss? Fordi vi trenger mer følgere, tror jeg. Eller? Ja, vi trenger flere. Vi trenger flere følgere. Vi har bare én. Ja, jeg tror vi har bare én. Vi har det da, Austin. Det er han som spiller oss. Ja. Jeg tror han er følgeren vår, er det ikke? Hæ? Austin er følgeren vår. Ja, det er følgeren vår. Det er Austin er den kule følgeren vår. Ok, greit. Vi har bare en følger, og det er Austin. Så, takk for å se på videoen. Og husk å bare... Like videoen. Ja, like videoen, liksom. Ja, bare liksom. Liksom, ja, bare liksom. Ja, liksom. Og vi spiller neste gang, jeg tror. Ja, full off. Ja, vi spiller med weed neste gang. Ja, vi spiller med weed neste gang. Så jeg tror jeg skal avslutte videoen. Ja, du tror, men du må. Ok, jeg må. Greit. Ok, ha det alle sammen. Vi ses. Ha det.
i neste video. Episode 3. Ha det! Ha det!